Sliter du med at ingen svarer på dickpikkene du sender? Nå har vi løsningen for deg! Dickpikk-fotografen! Vi tar dickpics av premiumkvalitet som vil få enhver mottaker fornøyd. Her må vi jobbe litt. Med dickpikk-fotografen går du fra dette til dette! Med vår kompetanse skaper vi en optisk illusjon som legger på minst 5 cm. Bare hør på hva våre fornøyde kunder har å si. Før sendte jeg 100 dickpics om dagen, men fikk aldri svar. Takk, dickpic-fotografen. Nå blomstrer kjærligheten. Kjør helikopter. Så hva venter du på? Få så fine dickpics at du kan sende dem til svigermor. Og det er ikke alt. Ringer du nå, lager vi også en video der du onanerer. Husk tempo. Og bestiller du i dag, sender vi dickpicet ditt til kvinnelige kjendiser, helt uten ekstra kostnad. Ja, nydelig utsikt, nydelig! Si farvel til stygge dickpics. Bestill dickpic-fotografen i dag!